navn Anita Mørk Torgersen, og det jeg som har fått gleden av å ta dere gjennom dette webinaret med litt informasjon om hvordan levere tilbud til det offentlige markedet. Og de temaene som vi skal gå gjennom i dag, det følgende. Skal vi se. Sånn. Hva Doffin? Altså, la oss se litt på hva Doffin for noe. Så tenkte jeg vi skulle se litt på terskelverdier, hva det og hvor mye det ligger på. Hvordan dere kan finne relevante anbud, altså få litt oversikt. Og hva som viktig når du skal levere tilbud, altså de viktigste reglene. Hvilke dokumenter som jeg tror det kan være lurt å ha klart før du besvarer et anbud. Hvordan tilbudsinleveringen fungerer i Mercell-portalen. Leverandørsamarbeid, altså hvilke muligheter det? Og så se litt på hvordan dere inviterer underleverandører i Mercell-portalen, altså i SPD-skjema. Elektronisk signatur tar vi også en liten seanse om, hva det for noe og hvordan du gjør det i Mercell. Og så tenkte jeg vi skulle gå gjennom hva som viktig å passe på når du skal lage et tilbud. Og så går vi til slutt igjennom når det muligheter for samspill mellom dere leverandører og offentlige innkjøpere. Så da starter vi med første punkt, som hva Doffin? Doffin jo den nasjonale kunngjøringsdatabasen for offentlige anskaffelser. Denne databasen til for å hjelpe oppdragsgivere med å lage og publisere kunngjøringer i samsvar med regelverket. Samt at kunngjøringer over nasjonal terskelverdi skal være tilgjengelige for alle leverandører. Her har dere mulighet til å søke et anbudskonkurranse som av interesse for dere å vurdere og eventuelt besvare på. På Doffin så vil du også kunne finne informasjon om regelverket for offentlige anskaffelser. Anskaffelser som overskrider EØS-terskelverdier, de skal i tillegg til kunngjøring i Doffin også kunngjøres på EU. Kunngjøringsdatabasen for offentlige innkjøp. Den databasen kalles TED. Det står for Tender Electronic Daily. Hvis vi ser litt nærmere på disse terskelverdiene og hvor mye de ligger på, så jo terskelverdier beløpsgrenser som angir hvilken del av anskaffelseregelverket som skal brukes for en anskaffelse. Den nasjonale terskelverdien den har jo blitt justert opp et par ganger de siste årene. Først da fra 500 000 opp til 1,1 million. Og den siste oppjusteringen skjedde 6. april 2018, og da gikk den fra 1,1 million til 1,3 millioner i samsvar med EØS-terskelverdien. Direktekjøp, det kan da gjøres på innkjøp under krone 100 000. Så alle anskaffelser under 1,3 millioner behøver de offentlige da egentlig ikke å publisere i Doffin. De kan, men de må ikke. Men når det gjelder anskaffelser på vare- og tjenestekontrakter over 1,3 millioner, så skal de etter lovforskrift publiseres på Doffin. Men når det gjelder anskaffelser på vare- og tjenestekontrakter på over 2 millioner kroner, da skal det publiseres også på TED. Men det forskjell på hvilken sektor du ser på når det gjelder terskelverdier. For forsyningssektoren har jo en helt annen terskelverdi enn på for eksempel da sektoren for varer og tjenester. Men hvis vi da ser på en litt annen avtaletype, altså rammeavtaler. Rammeavtaler, enten om det på varer eller tjenester, så skal det etter forskrift om offentlige anskaffelser være begrenset til å vare i maks 4 år. Og et ganske vanlig vilkår at avtalen varer i 2 år med opsjon på forlengelse 1 pluss 1 år. Men også her skal opsjonene tas med i regnestykket, slik at alle 4 årene skal legges til grunn for terskelverdiberegningen. En rammeavtale medfører jo som kjent ingen kjøpsplikt for oppdragsgiveren. Når oppdragsgiveren da skal beregne verdi, skal han legge erfaringstall for kjøp av de samme varer og tjenester til grunn for beregningen. Skal vi se litt på hvordan dere har mulighet til å få oversikt over de anbudene som viktige for dere?
Altså, her har dere flere muligheter. Man kan gjøre egne søk på Doffin. Det ikke bestandig like lett å finne frem her. Ikke minst så skal du være sikker på at innkjøper har kodet med de kodene som du søker med. Samt at du også skal ha full oversikt på de kodene som viktige for deg, da. Det finnes forskjellige leverandører som kan gi dere en oversikt i form av en varslingstjeneste på mail når ting blir publisert på Doffin eller TED. Og det finnes også leverandører som da leverer varslingstjeneste med anbud som under terskelverdi, samt også private bedrifters anbud. Og dette jo selvfølgelig i tillegg til det som blir publisert på TED og Doffin. Og Marcel jo en sånn aktør. Hvis vi da ser litt på CPV-koder, fordi disse CPV-kodene de viser jo til EU-kommisjonens produkt- og tjenestekoder. Det finnes over 9000 forskjellige CPV-numre, og de blir brukt i disse kunngjøringene i databasene. Formålet med CPV jo å standardisere betegnelsen som oppdragsgiveren bruker til å beskrive gjenstanden i kontrakten. Noen steder så det muligheter for å bruke søkeord, altså det vil si ord eller fraser som man tror og mener ligger i teksten eller dokumentene på anbudskonkurransene av varer og tjenester som dere leverer på. Og noen steder så det også noe som heter kombinasjonssøkeprofil. For hos noen aktører så kan du også bruke søkeprofiler som har en blanding av søkeord og CPV-koder. Og det blir ofte brukt for å begrense søkene. Og ikke minst at du får de mest mulig tilpasset i forhold til dine produkter og de varer du tjenester du leverer. Og de mulighetene har du jo selvfølgelig i Marcel, bare sånn for å nevne det. Men da tenkte jeg at vi skulle se litt på hva det viktigste du burde tenke på når du skal levere et anbud. Altså, jeg må jo si at sørg for at du leser alle krav og spesifikasjonene godt. For det slik du har mulighet til å lage en god oversikt på all dokumentasjon som kreves. Og sørg for at du følger strukturen og kravene til tilbudets utforming som oppgitt i konkurransegrunnlaget. I konkurransegrunnlaget så ligger ofte spillereglene for konkurransen. Og det ikke alltid like mye å besvare som det fort kan se ut som. Så sjekk frister. Sett gjerne av tid i kalenderen din for når du skal gjøre hva. Sørg for at du gir utfyllende og presise svar, slik at oppdragsgiver lett forstår hva du tilbyr, og at det ikke noe tvil. Husk at det dere som ansvarlige for å levere korrekt tilbud. Hvis noe uklart, så still spørsmål, altså tør å stille spørsmål til oppdragsgiveren. Sjekk tildelingskriteriene, vektingen fra innkjøperen. Da det mye lettere for dere å vite hva dere skal legge vekt på. Og dere litt fremoverlent og involverer dere litt tidlig? Hvis og når muligheten der, så ting ofte mye enklere. De offentlige anskaffelsene har nå passert en årlig verdi på 500 milliarder kroner, noe som burde gi gode muligheter fra alt fra store, mellomstore til små bedrifter i hele landet, også innenfor de aller fleste bransjer. I en undersøkelse som gjort i Sverige, og jeg tror vi kan dra likheter til det norske markedet, så foreligger det kun et tilbud på hvert femte anbud. Det betyr at det ligger mye muligheter der, så de som gidder og tør å ta sjansen, de har mulighetene. Lever tilbudet i god tid før fristens utløp, og det viktig i forhold til hvis det skulle oppstå noen problemer ved innleveringen, for eksempel. Og ikke minst at du også vet at du har tid og mulighet for å endre tilbudet ditt, hvis det skulle være noe dere har glemt eller eventuelt levert feil. Men hvis vi ser på noen av disse grunnene for å da kunne bli avvist i en konkurranse, så jo det selvfølgelig når tilbudsfristen utløpt. Det kan også være fordi at dere har dårlig økonomi i selskapet, altså lav kreditskår, eller at for eksempel det manglende erfaring innad i bedriften i forhold til hva innkjøper ber om, og dere ikke har tatt med dere underleverandører som eventuelt oppfyller disse kravene.
Eller at dere har manglende gjennomføringsevne, altså at dere rett og slett blir sårbare. Det kan også være at det er mangelfullt utfylt prisskjema, eller også andre vesentlige mangler i besvarelsen. For eksempel hvis dere gir et tilbud da, på ukurante varer, som eventuelt ikke oppfyller disse kravspekkene som innkjøper har lagt, så er jo det selvfølgelig en god avvisningsgrunn. Men hvis vi ser litt på hva vinnerne gjør, altså hva som er viktig for å vinne, så er det ofte de som gjør en god jobb med selve tilbudet, uttrykker seg klart og forståelig. De som ikke går formelle feil og ofte dobbeltsjekker konkurransen før innleveringen. Ikke minst sørger for å levere komplett tilbud med alt innkjøper ber om. Ikke tar vesentlig forbehold i tilbudet, for det virker ofte begrensende. De som selvfølgelig oppfyller kvalifikasjonskravene. Men vinnerne har ofte en god løsning som viser at de har forstått oppgaven og at de har de produktene som blir etterspurt. Og så er det jo selvfølgelig pris, for det er jo ingen tvil om at pris ofte kan spille en stor rolle i en anskaffelse. Tenkte vi kunne se litt på hvilke dokumenter som kan være lurt for dere å ha klart når dere skal besvare en konkurranse. Fordi når du leverer inn et tilbud over terskelverdi, så må dere fylle ut SPD-skjemaet. Og da er det ofte sånn at enkelte dokumenter eventuelt skal ettersendes hvis innkjøper ber om det. Så sørg for at du har alle dokumentene tilgjengelig hvis dette skal ettersendes, eller eventuelt også legges ved inn i tilbudet. Det ene er firmaattest og skatteattest, og den må ikke være eldre enn 6 måneder. HMS eventuelt, hvis de ber om det. Referanser og selvfølgelig tilbudsprøve. Så les godt igjennom konkurransene. Se hva er det innkjøpet ber om. For de har ofte forskjellige dokumenter og krav i forhold til hva de skal ha og størrelsen på konkurransen. Men da tenkte jeg at vi kunne se litt på leverandørsamarbeid før vi går inn i portalen og ser litt på tilbudsinnleveringen i Mercell. Man sier det ofte slik at hvis du trenger et annet selskap for at du skal oppfylle krav til økonomisk kapasitet eller tekniske kvalifikasjoner, eller så kan man også si det sånn, er man for liten alene, at man ikke klarer å dekke hele leveransen, da kan man samarbeide. Men vær obs, samarbeid som har til formål eller virkning å begrense konkurransen, de er forbudt. Det er 3 forskjellige leverandørsamarbeidsformer som ligger i SPD-skjema, og som dere har mulighet til å velge mellom. Den første den heter da konsortium, altså leverandørgruppe. Konsortium, eller også leverandørgruppe som det heter, skal i tillegg til kontrakt med oppdragsgiver ha en egen internavtale seg imellom, som blant annet sier noe om organiseringen og fordeling av arbeidsoppgaver. Oppdragsgiver skal ha kopi av internavtalen, og gruppen skal utpeke en gruppeleder, som skal være representant overfor oppdragsgiveren. Når det gjelder dokumentasjonsplikten i selve konkurransen, så må man her passe på at alle deltakerne i gruppen leverer komplett sett med dokumentasjon på de kvalifikasjonskravene som gjelder for den aktuelle delen av kontrakten. Og det blir jo da egenerklæringsskjema, dette SPD. Og hvis vi da ser på leverandørsamarbeid, hvor du trenger en underleverandør for å oppfylle kvalifikasjonskrav, for hvis den konkurranse du ønsker å delta i har noen kvalifikasjonskrav som ditt firma ikke klarer å oppfylle, da har du mulighet til å inngå et samarbeid med et annet firma. Dette kan være krav til økonomisk kapasitet eller tekniske kvalifikasjoner, eller erfaringsoppdrag som ditt firma ikke klarer å oppfylle på egen hånd. Dette må dokumenteres på en måte som gjør at oppdragsgiveren er trygg på at det er et reelt samarbeid mellom dere. Derfor så må dere skrive en samarbeidsavtale som begge signerer og vedlegger i tilbudet. Også i slike tilfeller må alle firmaene levere et komplett egenerklæringsskjema, altså dette SPD.
Vær obs på at oppdragsgiver kan også kreve at du leverer en beskrivelse av hvordan du styrer leverandørkjeden i kontrakten. Og med det så menes både din underleverandør og eventuelt dens underleverandør igjen. Så har vi den siste underleverandør som brukes for å utføre visse deler av kontrakten. Denne type underleverandør kan være en underleverandør som hovedleverandøren ikke støtter seg på for å oppfylle kvalifikasjonskravene, men som man ønsker å bruke til enkelte deler av leveransen til anbudet. Det kan også være tilfelle hvor hovedleverandøren ikke vet hvilken underleverandør man kommer til å bruke på tilbudets tidspunkt, fordi man henter priser fra underleverandørene først etter man har blitt tildelt kontrakten. Men i slike tilfeller er det ofte ikke nødvendig for underleverandør å dokumentere alle kvalifikasjonskrav, siden hovedleverandøren selv i prinsippet er kvalifisert. Men oppdragsgiveren kan allikevel kreve at hovedleverandøren oppgir navnet på alle underleverandørene, og i tillegg kreve at all dokumentasjon fra underleverandørene. Hvis det skal leveres ESPD-skjema i konkurransen, så må underleverandørene besvare avvisningsgrunnene. Oppdragsgiver kan også kreve at visse kritiske deler av leveransen kun skal utføres av hovedleverandøren. Og i slike tilfeller skal oppdragsgiver beskrive hvilke deler det faktisk er snakk om. Men da tenker jeg at vi prøver å gå inn i portalen, og så kan vi se hvordan en konkurranse med digital signatur er, og hvordan dere kan invitere underleverandører i konkurransen. Da klikker jeg meg inn på konkurransen. Nå kommer jeg på fliken som heter status. Her så vil dere da se hvem er det som er ansvarlig. Det er ofte den som melder interesse eller eventuelt har blitt invitert. Hvis jeg trenger å endre ansvarlig, så kan jeg trykke på ikonet her. Og da vil de andre navnene i bedriften dukke opp. Da kan jeg velge en ny ansvarlig, for det kan kun være én ansvarlig i konkurransen. Men vi kan være flere som mottar meldinger. Og dette er ofte at man gjør under signering, for eksempel av anbudskonkurransen. Her så ser dere også noen frister, og dere ser også da snarvei til dokumentene. Hvis vi går på detaljer, så ser dere da de tingene som er viktige for dere å forholde dere til. Dere ser også her at det er lagt inn digital signatur. Og her er det mulighet for å teste signaturen. Og jeg vil anbefale at dere tester signaturen før innleveringsfristen. Hvis vi nå går på fliken som heter kommunikasjon, så har dere her en mailbox som er linket til innkjøper. Så den fungerer mellom deg og innkjøper. For å sende en melding til innkjøper, så klikker man på ny, og da vil man se at innkjøper dukker opp. Hvis vi nå har tenkt til å gi tilbud, så ser dere at testen av e-signatur dukker opp en gang til. Jeg velger å ønske å tilby. Og da starter jeg innleveringsprosessen. Her så ser dere at mitt organisasjonsnummer kommer opp. Ta dobbeltsjekk at det er riktig før dere går videre i konkurranseinnleveringen. Da starter jeg prosessen. Da kommer jeg rett inn i ESPD-skjema del 2, opplysninger om leverandøren. Og her så ser dere også at her kommer disse tre forskjellige mulighetene jeg har for å invitere underleverandører. Hvis jeg nå velger at jeg skal invitere med meg en underleverandør fordi at jeg oppfyller ikke alle kravene mine, så trykker jeg på svar ja. Da dukker en linje til opp. Da har jeg muligheter her ved plusstegnet og legge til. Hvis jeg har noen leverandører lagret eller brukt fra før som jeg har lagret, så kan de ligge i min leverandørgruppe. Men jeg har ikke noen der,
Så det jeg gjør å velge legg til ny. Og da må dere fylle ut all informasjon som ligger her. Og det viktig å fylle ut alt med stjerne, eller så vil den ikke lagre seg. Og hvis dere skal bruke underleverandøren flere ganger, altså i andre anbudskonkurranser, så huk av legg til i leverandørregister, for det blir deres leverandørregister, og da slipper dere å legge inn leverandøren på nytt. Og så det å trykke legg til. Og denne måten akkurat den samme måten å gjøre det på alle tre. Her så vil dere også da se status om invitasjonen sendt, og når invitasjonen sendt, det vil da si at han skal først evalueres i Marcel, så vil da denne underleverandøren få tilgang etter hvert. Og det har dere mulighet til å følge med her på status. På opplysninger om underleverandør som leverandøren ikke støtter seg på, så det viktig at dere leser den teksten her. Hvis innkjøper ettertrykkelig har bedt om at underleverandør skal fylle ut SPD for underleverandører i konkurransegrunnlaget, skal du svare ja og invitere disse til å besvare deres separate SPD. Så det viktig at dere får med alt som blir beskrevet i konkurransen. Når vi da har fylt ut og invitert, så trykker vi på neste. Og vi da fortsatt på opplysninger om leverandøren. Og det bare å fylle ut huk av de spørsmålene som kommer. Skal vi se, han vil ikke, det jeg må selvfølgelig endre her, ellers vil han ikke dra meg videre. Så han beklager det. Her så kommer det til avvisningsgrunner, og her håper jeg jo at svaret deres blir nei, eller så blir det mye mer å fylle ut, og sjansen for at dere blir avvist også selvfølgelig til stede. Og da trykker jeg meg bare videre, for dere må bare fylle ut det som står der, og de kravene og alt sånt, det kan være forskjellig nå fra konkurranse til konkurranse. Det innkjøper som bestemmer hvilke krav som skal være til de forskjellige innkjøpene. Her så ligger det da at jeg nødt til å oppfylle kravene, så da må jeg si at jeg oppfyller kravene. Jeg kan klikke det her for å legge til dokumenter. Nå hadde ikke jeg noe dokumenter klart her, noe som dere burde ha. Og det samme gjelder her. Svar påkrevd. Så dere må sette opp og oppfylle krav. Kjører vi på neste. Her så har dere mulighet da til å legge inn pris på antall skjorter som jeg da skal levere. Så jeg sier at de koster 20 kroner. Og jeg setter en leveringsdato. På 28. Her så har dere mulighet til å laste opp da resten av dokumentene som skal leveres. Ikke muligheter, det må. Da gjør vi sånn. Og så kommer vi da til avslutning, innsending. Når dere skal levere tilbudet, så sjekk at alle disse flikene på tidssonen er grønne. Hvis ikke, så får dere ikke levert. Da vil den ikke la dere få lov å signere. Her velger dere da signatur i det, hvordan dere skal signere. Og så det bare å signere av gårde. Og hvis dere da har en person med signeringsfullmakt som skal signere for dere, så innhenter dere da den personen på status før signering, så den personen da hovedperson på konkurransen før han skal signere. Da tror jeg vi har vært igjennom den.
Når det gjelder elektronisk signatur, så vi jo nå litt hvordan man gjør det i portalen. Og hvis du skal signere med elektronisk signatur, så vil du få vite om det i selve konkurransen. Hvis det står i teksten, men at det ikke dukker opp i innleveringen, eller at du ikke finner testen, så vil den heller ikke dukke opp for noen andre leverandører heller. Da er det innkjøper som har glemt å huke av at den skal være med, så da tar dere bare og leverer tilbudet sånn som det er. Men husk da at dere signerer tilbudet, og at det da blir signert med en som har signeringsfullmakt. Når du skal signere med elektronisk signatur, så anbefaler vi at tilbudet leveres i god tid før fristens utløp. Fordi hvis du er i siste liten, og så plutselig trenger du hjelp nå, og så er det ingen som svarer deg. Og da kan fort løpet være kjørt, dessverre. For det dere må huske på er at det er dere som ansvarer for å levere tilbudet i tide, selv om dere ikke får ting til å fungere. Så test signaturen før dere har innleveringstid. Kvalifiserte sertifikater kan være, om de for eksempel er personlige som BankID, eller personisert sertifikat fra Bypass, eller om det eventuelt er ansatte eller virksomhetssertifikat. Det anbefales å bruke en signatur som eies av virksomheten, og en slik signatur det kaller vi virksomhetssertifikat. Vi sender dere mer informasjon om et av typene virksomhetssertifikat, vedlagt sammen med presentasjonen som dere mottar etter webinaret. Skal vi se litt på hva som er viktig for dere å passe på? Altså, det er viktig at dere passer på å legge ved all dokumentasjon som kreves. Følg strukturen og kravet til tilbudets utforming som er oppgitt i konkurransegrunnlaget. Fordi kreative prismodeller og ukjente priselementer fra dere er sjeldent noe god idé. Hold deg til det prisregimet som er oppgitt, sånn at innkjøper lett får oversikten og forstår tilbudet ditt. Og dobbeltsjekk at du leverer, at det du skal levere er riktig utfylt. For slurv er faktisk en av de vanligste feilene som blir gjort. Og det gjør at man lett kan bli valgt vekk. Som for eksempel at du glemmer å endre tilbudets gyldighet. For hvis innkjøper da kanskje krever 3 måneders vedståelsesfrist, og så har dere 30 dager som gyldighet i tilbudsmålene deres, det er ikke spesielt lurt. Så bruk gjerne en kollega til kvalitetssikring. Det kan ofte lønne seg, altså. Husk at meldinger fra innkjøper kommer til den e-posten til den personen som står ansvarlig i konkurransen. Ikke minst husk at også tilbudet må signeres av en bemyndiget person, altså eventuelt signeringsfullmakt, hvis det ikke blir brukt elektronisk signatur. Og igjen, hvis det skal leveres med elektronisk signatur, så sjekk at alt fungerer før du leverer tilbudet. Du har mulighet til å levere tilbud helt frem til tilbudsfristens utløp. Altså, det vil da si at det siste tilbudet dere leverer er det som regnes som det endelige tilbudet. Da tenkte jeg vi kunne bare ta en kjapp titt på regelverket i offentlige anskaffelser om likebehandling og forutberegnelighet. Bakgrunnen for disse prinsippene er jo blant annet for at alle interesserte tilbydere skal ha samme mulighet til å vinne kontrakten. Og da betyr det jo at alle vilkårene for konkurransen må være kjent. Kravet til dokumentasjon skal være lik for alle. Like situasjoner skal behandles likt for alle tilbydere. Og husk at disse kravene gjelder uansett om oppdragsgiver kjenner firmaet fra før eller ei. For det er ingen tvil om at vinneren kan spillereglene. Skal man vinne i anbudskonkurranser, så må man kjenne spillereglene, som ligger til grunn for at man kårer en vinner. Og dette gjelder jo i alt, enten det er sport, eller det handler om anbudskonkurranser. Dessverre så viser det seg jo at det er mange som ikke tar seg tid til å lære reglene.
De synes jo ofte at det er gørr kjedelig å lese forskrifter, og det kan jeg jo skjønne. Og stoffet kan ofte være litt vanskelig å finne frem til også, men det er verdt det. Skal vi se litt på når det er mulig å få samspill mellom offentlige og innkjøpere, altså offentlige innkjøpere og leverandører. Og ja, skal vi se, der kom det opp en sånn, da får vi gå et tak til. Jo, for det, når det er mulig å få samspill mellom offentlige og leverandører, er jo når konkurransen er under planlegging og ikke har blitt publisert ut enda. Det er jo da du har mulighet til å komme med innspill, eventuelt gi informasjon om nye, bedre og kanskje flere muligheter enn hva innkjøper kjenner de fra før. Det som ville ha hjulpet dere vil jo være å vite om hva de har planer om og hva de skal gjøre før de publiserer ut som konkurranse. For når konkurransen er publisert, da må dere jo følge de reglene som er satt i selve anbudet. Det finnes flere det finnes muligheter for å finne ut hva offentlig skal kjøpe inn fremover. Altså få en unik innsikt på hvilke anbud som skal publiseres i fremtiden. Du kan altså finne informasjon om hva de offentlige har lagt i budsjettene sine, altså det vi kaller budsjetter. Eller du kan finne informasjon om hva de har besluttet at de skal gjennomføre innkjøp etter kommune, byråds og fylkesmøter. Det kalles offentlige investeringsplaner. Offentlige budsjetter og investeringsplaner er informasjon om hva de har planer om, og eventuelt kanskje satt av penger til når det gjelder investeringer i kommuner og fylker. De offentlige budsjettene og investeringsplanene gjelder i all hovedsak for inneværende år og opp til 3 år frem i tid. Med denne informasjonen så gir dere jo en mulighet til å starte en tidlig dialog før anbudet blir publisert ut. Noe som gjør at dere har mulighet til å stille spørsmål til innkjøper, komme med forslag og tips om anbudsplanene, eller rett og slett bare komme i dialog med innkjøper. Det kan være kjekt hvis konkurransen også blir publisert ut lukket, så vet de at dere eksisterer. Marcel leverer varslingstjeneste på denne type informasjon, så hvis dette er interessant for noen av dere, så er det bare å hukke tak i oss. Du har også noe som heter utløpende rammeavtaler. Altså, det å kunne følge med på når rammeavtalene er på vei ut. Det kan jo gjøre kommende salgsaktiviteter mer forutsigbare, og dere har mulighet til å komme igjen da, i dialog med innkjøper før anbudskonkurransen blir publisert igjen. Fordi hvis dere har oversikt på dato for utløpet av rammeavtalen, innholdet i avtalen, oversikt på hvilke varer og tjenester som ligger i avtalen, så er dere ganske godt rustet. Og hvis dere i tillegg da vet hvem som vant konkurransen sist, og hvem som var ansvarlig for anbudsprosessen hos innkjøper ved forrige anskaffelse, da tenker jeg at dere er godt rustet. For rammeavtaler skal jo som sagt tidligere i all hovedhet ikke vare i mer enn totalt 4 år. Dette er også informasjon som jeg selv kan tilby på varslingstjenesten sin. Så igjen, har dere lyst til å vite mer, eller det er interessant, så huk tak i oss. Da har vi jo vært igjennom ganske mye forskjellig informasjon, og jeg håper jo at noe av denne informasjonen var nyttig for dere. Da ønsker jeg å takke dere for følge i dette webinaret, og så håper jeg at dere har fått noe informasjon som kanskje dere har bruk for. Ønsker jeg dere en fortsatt fin dag.